Krabbe. Riktig! Og i dag skal jeg bli med i barnehage og prøve å fiske krabber. Men hva trenger man for å fiske en krabbe egentlig? Det som er inni skjellet. Altså dette her? Ja. Og så trenger vi en ting til. Vi trenger bøtte. Sånn. Og snøre. Men hvordan er det egentlig man skal man liksom sette klypen på skjellet? Ja. Sånn da. Dette blir skikkelig gøy. Jeg gleder meg. Nå skal vi snart begynne å fiske krabber. Men før vi kan begynne med det, er det viktig å lage et sted hvor krabbene kan bo. Og det gjør vi nå. Sånn. Blir det ikke fint? Oi, hallo, lille Eke. Oppi med deg. Opp. Oi, takk. Masse sjøgress. Det trenger vi. Legg litt under steinen. Sånn. Dette blir bra. Opp. Og så trenger vi litt steiner, sånn at krabbene kan gjemme seg under dem. For det liker de veldig godt. Sånn. Holder dere på å lage huset? Ja. Oi, takk. Og så må den jo også ha litt sjøgress oppi seg. Sånn. Nami nam sjøgress. Så trenger de litt mat også da. Jeg tror jeg putter opp i en litt større stein. Sånn. En seng. En seng? Ja. Ja, en seng. Dere ser hva jeg har fant. Oi, det var masse blåskjell. Oi, det var masse mat oppi. Skal vi legge de oppi? Når du skal på sjøen, er det viktig å bruke redningsvest. Og forresten, det gjelder foreldrene dine også. Nå ligger vi og fisker krabber, og nå får jeg snart den. Dra meg på rolig. Nå kommer det en krabbe! Jeg er veldig i nærheten. Nå har jeg den! Så har den. Kom igjen, gå opp på blåskjellene. Rolig nå, Alma. Lille vennen, kom igjen, ikke noe er redd for. Deilig, deilig. Vent, pappa. Vent, kan du ikke ta den opp i høy? Oi, den var stor! Ja, mamma! Oi. Vi skal holde krabben nå. Hvem vil begynne? Jeg. Da kan du begynne. Okay. Så søt. Jeg vet ikke om jeg tør å prøve. Jeg vet. Jeg vil prøve å holde. Jeg mistet krabben. Den. Ikke. Jeg vil holde den min. Jeg har ikke lurt på hvilken jeg skal holde. Se. Du kan holde denne. Ja. Nå ser jeg. Bare gjør sånn. Ja. Eller kan du holde den enda mindre? Ja, skal jeg gjøre det. Når den går, vil du holde den enda mindre. Kom hit. Kom hit. Jeg kan ta den. Du skiler. Her er den grønn. Den er ikke søt. Du er søt der. Jeg mistet den lille. Nei, ikke røm. Søren rømte gjennom sprekkene. Så liten var den. Wow! Se som noen krabber der! Men det må ikke være for mange, da kan det begynne å krabbe hundene. Vi må jo slippe det ut. Ja. Kom!
båten er tung. Kom og store krabber. Og små selvfølgelig. Du også prøve, for det kjempegøy. Men nå tror jeg vi må si ha det. Skal vi si det sammen? Ja. Klarer du å si ha det du også? Ha det! Nå vet jeg det. Vi kan leke at vi er krabber mens vi sier det. Ha det. Kom igjen, du også.